Hei og gratulerer med dagen, kamerater. I dag er det 1. mai, men i år igjen så blir det dessverre en litt annerledes feiring av vår kampdag. Vi står her i dag med 200 000 permitterte og arbeidsledige i landet vårt. Jeg er tillitsvalgt i fagforbundet BSF, og innenfor min næring, kollektivnæringa og bussnæringa, så har vi blitt greit skjermet for de store permitteringene og oppsigelsene. Men det gjelder dessverre ikke alle. Mine kollegaer i turbussnæringa, i ekspressbussnæringa og i andre turnæringa, de blør veldig. Og der trenger vi pakker fra regjeringa som treffer enda bedre, så vi kan rigge arbeidsplasser. Jeg vil ønske dere alle sammen en riktig fin 1. mai, og vårt store mål til høsten, det tror jeg dere alle sammen vet. Jeg ønsker dere en kjempefin 1. mai.